Mandal sangforening. Ja, har de vært med i Idol? Den vakre mannssangen, det er jo ingenting som virkelig god mannssang. Hvor du kjenner at det bulder i bassen, og du har de gode, klare tenorene sammen. Det er en flott opplevelse. Så det er noe solid, noe vakkert og noe klangfullt over et mannskor og over mannssangforening. Jeg kunne jo ha begynt i dette koret for lenge, lenge siden, men jeg har jo jobbet med folk som var i koret her, men jeg trodde det var litt mer formelt, altså. At du skulle kunne nota, og det var litt sånn, lista var der oppe, men det er det jo ikke langt derifra. Oi, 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 oi. Og da jeg var barn, så var de jo ikke så gøye, de som sang i sangforeninga. Jeg er nå helt sikker på at de ikke hadde vært med på norske talent, i hvert fall. Sjangermessig så er det ikke ting så viktig for meg. Det må være et alternativ for dem. Og de har jo den fylden og den tyngden i et mannskor, som jo er ganske uslåelig, altså. Det er jo en flott gjeng. Jeg mener, et mannskor på 40 mann, det er jo fantastisk. Ja, hva med Paradise Hotel da? Ikke det heller, nei. Nei, da kjenner de i hvert fall ikke. Sangforeninger? Nei, sist jeg hørte om de, så var ikke de i Dublin? I Irland var vi for 2 år siden. Vi hadde flere iske sanger med. Molly Malone. Jeg vet jo bare det at statuen står jo midt i Dublin. Vi var jo kikket under kjørtet. Kanskje vi kan si det på skulderen? You're in Ireland now. The bear has to rest. Så var han på en konsert på klubbscenen. Tobias Berger drar meg opp på scenen og spanderer en flaske med et eller annet godt i. Det er typisk en sånn gruppe med festlige, kjekke menn. Og for å si det sånn, så er de så forlærte meg så gode til å klemme alle sammen at det er en fryd. Vi har jo hatt ture som vi har reist alene og med vekster til hel. Så tror jeg best at damene er med. Høyreist, noe sterkt og også veldig ofte noe vakkert over det, nesten som Uranienborg midt i byen. Og hvis de skal synge den 1812-overturen, så er jeg villig til å stille med kanon. Utrolig mange kjekke mannfolk. Og det gøye er jo at det blir jo stadig flere. Det blir jo flere yngre menn, og det rekrutteres jo helt fantastisk. Det er jo ikke sånn at man behøver være redd for at disse skal dø ut. De kommer til å leve evig.